En papegøye, det helt riktig. Og da husker dere sikkert også hvor denne papegøyen kommer fra. Amerika! Ja, Amerika, dette kan dere, det er det ingen tvil om. Og vi har altså vært så heldige å få den med oss her i aften. Her kommer dyrehandleren med papegøyen fra Amerika! Nei, bandasje, jeg ser det, jeg tenker bandasje! Og bedøvelse, det svimer! Jeg får svimer!